bakgården før. Det er skikkelig morsomt. Bli med deg vel. For her på Brukkegården er det godt å være. Med dyre stell og lovlig er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Hei dere! Det er jeg som er bonden på Buggegården. Og dette er Rottenikken som hjelper til. Hei, hei! Nei, det er de rampete nabogene! Det er jo de, jo! Dere som tuller, Bubbert! Åh, dere, altså! Dere som bare tuller! Men dere, har dere lyst til å være med og hjelpe oss å jobbe litt? Ja! Så bra! Vi må få en litt grass til dyra våre. Ja. Jobbe, jobbe. Nå må vi jobbe, vi må stå på. Det er mye som vi skal ha gjort. Jeg tror det holder, ja, dere. Da kan vi sette oss på. Ja, sett dere på, så skal vi kjøre opp dette til sauene. Unger, kanskje dere kan gå og sjekke om høna har lagt noe egg i dag? Yeah! Ja, ta med den her. Nam-nam pannekaker? Jøss, det var rart. Jeg lurer på, ja, om det kan være han der... Fjøsnissen? Ja. Hæ? Bor han her? Ja, det sies det at han bor i låven. Han skal visst være veldig snill og grei og så driver hjelpe til på gården. Vi ser hvor han bor igjen. Oi, skal vi gå ned og se? Hva var det? Det var bare jeg som måtte fise. Nå er det nok tull, altså. Nå må vi komme i gang, og så må vi få mat av disse sauene. Det var som sto på den lappen her igjen. Nam-nam pannekaker. Vet du hva, jeg tror det betyr at vi skal lage pannekaker i dag, jeg, dere. Hva er det vi trenger for å lage pannekaker? Hva, vet du det? Hva da? Vi trenger mel. Mel, ja. Melk og egg. Og egg, ja. Helt riktig. Vet dere hvor egget kommer fra? Høne. Hønene, det er helt viktig. Og mel kommer fra korn. Ja, vet du hva? Da er det, se her, vet du. Dette er sånn korn man finner på jordet. Da tar man ut disse her, og så knuser man dem. Da får man sånn mel man bruker i pannekaker. Ja. Og hvor er du sa melka kom fra? Vet du det? Kuene. Ja. Men dere, skal vi lage pannekaker, da? Ja! Det er best å høre hva fjøsnissen sier. Ja, men jeg må høre på han. Vi gjør det, ja. Ja. Er dere klare? Ja! Ja! Førstemann til traktoren! Hæ? 1, 2, 3! Vi vant! Vi vant! Siden dere vant, så skal dere få lov til å sitte på med meg i traktoren. Ja! Ja!
Kom igjen, da! Nå går vi på traktoren. Jeg kom opp her, ja. Å, det var én. Og så er det nummer to. Oi. Må du styre pent, da? Er dere klare? Yeah. Ja. Da setter vi i gang. Ja, der var det. Du, Rottnikken, vi trenger jo litt melk. Tror du at du fikser det, eller? Ja. Ja, så bra. Ja, ja, det er jo noen egg vi kan bruke her, da. Og så fikk jeg ikke noe melk, da. Men jeg skal hente melk, jeg, Rottnikken. Jeg fikser dette, jeg. Må vi ha? Melk! Her kommer melka, dere! Rett fra kua! Så bra! Sånn! Da må det røres! Ok, vi må jo smake det om røra smaker godt. Vi ser litt her, da. Litt mer melk, tror jeg. Litt mer melk. Da vil vi se. Sånn! Litt mer smake med det, sånn. Var det godt? Ja. Ja. Dette er bra jobba, altså. Da skal røra få stå og hvile seg. Yeah. Har dere lyst til å kose med dyret? Ja! Yeah! Det var bra dere kom. Kan dere kaste de i været? Om vi kan kaste dem i været! Kaste dem i været! Kaste dem i været! Kaste dem i været! Klarer du det? Jo, jeg klarer å kaste dem i været. Skal jeg vise dere? Oi! Nei! Nei, nei. Nå skal jeg vise dere hvordan man gjør dette, altså. Følg med nå. Og man har et skikkelig ordentlig grep, og så tar man bare skikkelig... Det var kanskje litt hardt, det. Ja. Nei, nå får vi steike videre. Skikkelig skje. Så må de stå oppe om den og steike litt. Nå lukter det pannekaker her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Dere, nå tror jeg vi har fått nok pannekaker. Vet du hva? Nå kan dere gå og dekke til bordet, så blir det skikkelig pannekakefest! Ja! Yeah! Yeah! Sånn! Se her, da kommer første pannekaka. Ja. Ja. Har du lyst til pannekaker, Nikke? Ja, det skal du få. Se her, vær så god. Får du kose deg? Er det godt å være? Men
mye å lære. Uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Jeg er glad for at dere kom og hjalp oss her på gården i dag. Det er jeg skikkelig glad for. Og da fikk vi pannekake der. Ja. Gummifar, følg av. Kanskje dyra kan få resten av det vi ikke orket? Ja, jeg synes grisen. Da synes jeg vi skal gå til grisene. I en bok, ja. Det var et godt forslag. Tror jeg grisene blir fornøyde med litt pannekake? Den er litt grisene. Du tråkket på en. Litt over. Her på Bunkegården blir du glad. Her på Bunkegården er det bra. Her er vi sammen med de vi har kjær. Ikke noe sted i verden er vel bedre enn her. Har du vært på Bunkegården før? Det er skikkelig morsomt. Bli med deg vel! For her på Bunkegården er det godt å være. Med dyrestell og landbruk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Hei, hei dere! Det er jeg som er bonden her på Bunkegården. Og dette her, det er rottenikken som hjelper til. Hei, hei! Hvor ble det lua mi, da? Lua? Ja, har du tatt lua mi? Nei. Hvor er det? Nei, jeg har ikke tatt den. Unnskyld altså, vi skulle bare tulle bittelitt. Det gikk jo bra til slutt dette her da. Ja, gjorde det? Ja. Nei, vi ble jo bare bittelitt sølete også. Bittelitt? Ja. Se på deg, ja. Se på deg, ja. Du er verre. Men vet du, nå må vi komme oss tilbake til gården. Ja, kom igjen. Ja. Med noen. Kan dere åpne porten, unger? Ja! Ja, kan dere det? Se her, vi har fått en lapp fra fjøsnissen. Oi, oi, oi! Grønnsaker er best til hverdag og fest. Grønnsaker er bra, fordi da blir jeg sterk. Ja. Men den lappen her, den kikker vi på senere. For nå... Nå må vi få vaske oss, vi rottenikken! Se hvordan du ser ut, da! Se på deg, du er verre, da! Nå spiller ordentlig!
Nå tror jeg vi er regnvåk. Ja. Nå går vi og ser litt nærmere på lappen fra fjøsnissen. Da tar jeg med grønnsakene. Ja. Ja. Kom igjen, unger. Vi kikker på lappen. Kom igjen. Jeg er så spent på hva han fjøsnissen mener nå. Skal vi se her. Grønnsaker er best til hverdag og fest. Hva mener han der da? Kanskje at han mener at han har lyst på grønnsaker. Kanskje det? Vi har jo allerede vært og høsta litt, vi. Ja. Hvordan grønnsaker liker dere best da? Gullerot. Salat. Jeg liker potet. Ja? Ja. Hva kan vi lage med alle disse grønnsakene her da? Grønnsakssuppe! Ja, det lager vi! Skal vi lage grønnsakssuppe i dag? Ja! Ja, vi gjør det, ja! Ja, tror du ikke fjøsnissen blir fornøyd da? Jo, da tror jeg han blir glad! Vi setter i gang med en gang. Ja. Vi tar først mat til traktoren. Er dere klare? Ja! 1, 2 og 3! Oi! Snakk om å bli slått på målstreken, da. Ja, får dere kjøre, da. Ja! Går det bra? Arigen! Mest glad i gulrot, da. Sånn bare! Har dere smakt rødbeter før? Brød og så var det her. For her på Brukkegård er det godt å være. Med dyre stedet og landbruk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg sier, er det litt godt å bare lese på. Veldig godt! Veldig godt! Når du fikk kjønne av meg! Hei, Mia! Nå kommer det pålrot her også. For her på Birkegården er det godt å være. Med dyrestel og landbruk er det mye å lære. Og uansett hvor mye vi skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Det her føler vi skikkelig deilig grønnsakssuppe. Da har vi kuttet opp mye, og da kan dere ta med det opp til bonden. Så kan jeg rydde litt her, ja. Tar vi det opp i gryta her, vet du, så blir dette godt. Herlig! Ja. Men hva er det der? Er det sukker, eller? Sukker? Ja. Nei, det her er salt. Og så har vi pepper her. Dette her, det skal opp i gryta. Det setter sånn ekstra god smak. Vil dere smake på det? Ja. Ja, ta en liten bit da, så kan dere kjenne at det ikke er sukker. Det var ikke noe godt det. Nei. Men er det noe vi mangler oppi her, eller? Poteter! Poteter mangler vi! Vet du hva? Det skal jeg fyke ut på jordet og hente. Men hvem skal passe på gryta her da? Det kan jo jeg gjøre. Du? Ja. Ja, klarer du det? Jeg klarer det. Ja? Ja. Ja, men husk å røre hele tiden så ikke dette svir seg. Ja, jeg skal røre. Ja, greit. Ja, jeg tar gryta. Jeg har poteter, da. Ikke noe problem. Da blir det godt. Er det sukker man har her? Litt rann oppi der, og så tror jeg jeg har litt for litt av det.
Hva som skjer her, da? Du får ordne opp i disse hønene her, Rottenikken. Ja, det får du fikse opp i. Skal jeg fikse potetene? Sulten. Skal vi ta og spise en grønnsakssuppe, eller? Så godt det er. Var det godt? Veldig godt. Oh. Så er det, Nikki. Det er din porsjon. Tusen takk. Har du fått meg en liten kamerat også, det? Ja. Ja, deler litt av maten. Likte grønnsaker, Anna? Ja, var det godt, dere? Ja, kjempegodt. Og tenk dere, den maten her, den har vi laget helt selv. Plukket selv, da. Jeg tror kaninen altså vi har. Kanskje det smakte litt av hva? Den likte blomkål. Ja. Mm. Kjente den suppe her, eller? Ja. Mm. Og bra at vi kjente den på jorda, altså. Blir alle sterke. Få kjenne, har du fått noen muskler? Ja, jeg kjenner det. Ja. Og jeg. Ja. Du har fått mindre, du råten ikke. Du har fått mindre muskler. Ja, det er fint, sa du da. Har du vært på Buggolf før? Det er skikkelig morsomt. Bli med deg vel! For her på Buggegården er det godt å være. Med dyre stell og lovrykk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Hei dere! Det er jeg som er bonden her på Buggegården. Og dette, det er Rottenik som hjelper til. Hei, hei! Det er de rampete naboungene! Oh, er det dem igjen? Er det dem som er her? Naboungene! Men dere, har dere lyst til å hjelpe oss her på Buggegården i dag, eller? Ja! Ja! Vet du hva, da må vi få alt dette grasset her og eplekarten opp i trillebåra. Jobbe, jobbe. Nå må vi jobbe, vi må stå på. Det er mye som vi skal ha gjort. Da tror jeg det er bra. Ja. Da skal vi mate geitene. Har dere lyst til å sitte i trillebåra? Ja! Sett dere oppi. Kan jeg også sitte oppi i trillebåra, eller? Du også? Ja, kan jeg det. Sett deg oppi. Åh, oh, yes! Oppi med dere! Å, dette blir moro! Vi ser. Oi, oi, oi. Ok, en, to. Åh! Oh. Oh. Nei! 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 Jeg tror jeg går ved siden av, ja, altså. Ja, jeg tror det er best. Jeg tror det er best. Au! Åh! Nå skal de få mat! De må ha epler også! Ja, det er de glad i. Liker de epler, ja? De må ha epler! Kan dere mate sauene litt også? Ja! De trenger også litt mat, vet du. Ja! Ja, se her. Skal dere få med litt grass av meg. Sånn. Se her. Kan jeg se sauene med litt sånn? Ja, ta med de. De er de glad i, vet du.
Hva er det, ja? Hva er dette her? Ull er gull. Jeg lurer på, ja. Om det er han der fjøsnissen. Her bor han her. Ja, fjøsnissen skal visst bo her, men jeg har ikke sett den. Men han skal være veldig grei å hjelpe oss med jobben her. Det er nok best å gjøre som han sier, altså. Men først må vi jobbe og bli ferdig her. En må yte før en kan yte. Jeg fant en god idé. Jeg kan være trillebåra. Nok jobbing. Ja. Nå er jeg spent på hva som står på denne lappen her. Ja. Dere, vi må se på lappen. Bli med. Hva er det som står der, da? Oi, oi, oi. Hva står det på lappen, da? Ull er gull. Ull er gull. Oi. Hva betyr det for noe? At fjøsnissen er glad i ull. Fjøsnissen liker ull, da? Hva kan vi lage til fjøsnissen, da? Genser. Genser? Sokker. Ja, det kan man og lage. Og kanskje skjerf? Ja, et skjerf kan vi jo lage. Det gjør vi. Men hvor er det ulla kommer fra? Fra sauen. Fra sauen, ja. Men hvordan er vi får ulla av sauen? Ja, klippen. Vi klipper den av. Da er vi klare. Førstemann til traktoren. Oi. 1, 2, 3. Nei, så kjappe dere var, da. Du, da, så ser du ut, da. Ja, datt jo skikkelig og grei. Siden dere vant, så skal vi lov til å sitte på med traktoren. Ja! Ja, kom igjen, da! Dere, ja? Jeg er skikkelig god til å klippe sauer. Er du det? Mm-hmm. Det er jeg. Ja. Kan jeg gjøre det? Nei, er du sikker på at du er det, da? Ja. Ja, da skal du få lov å prøve deg, da. Får jeg det? Ja. Her ser du det. Det gikk ikke så bra. Nei, den sitter jo dønn fast, den her. Skal vi se her, da? Ja, må prøve å få dratt den ut her, da. Skal vi se. Der! Nei, jeg får nesten gå og ordne dette her selv, jeg. Men dere kan gå og finne frem rocken og alle de andre tingene vi trenger. Ja! Ja! Tror jeg vi har nok. Vi ser. Sånn, ja. Vi ser. Sånn, dere. Nå tror jeg vi har nok gull her. Nei, du klarer alt, du. Nei. Jo, nesten alt. Ja. Men dere, nå skal vi lage garn ut av denne ulla her. Er dette en hårbørste? Nei, det der er jo karer. De der skal vi bruke å gre ulla med. Men bli med bort her nå, så skal jeg vise hvordan man bruker de der. Og legger vi ulla oppå på karene, og så skal vi begynne å gre denne ulla, slik at den blir myk og fin.
Kjenn på det her nå. Kjenn at dette har blitt mykt. Begynne å strikke dette skjerfet til fjøsnissen. Med dette tempoet her, Rottenikken, så tror jeg nesten at dere ungene kan gå og leke litt, jeg. For her på Bukkegården er det godt å være. Med dyr og stell og landbruk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det godt å bare lese bort. Oi, nå har du kommet skikkelig langt, Rottenikken. Dette her ble jo veldig bra. Du er flink, altså. Da går jeg og henter ungene med. Nei, dere, hva er det som skjer her, da? Hva har du gjort med geita her, da? Nei, vent, skal jeg... Se nå. Jeg skal hjelpe dere her. Kom her, geitemor. Kom her. Ja. Oi! Sånn. Da var geitene trygt inne igjen. Men dere, nå må vi gå opp til å se hvordan det går med Rottenikken og skjerfet. Ja! Ja! Kom igjen, da. Da går vi. Se! Hæ? Se hva jeg har laget. Oi, det ble skikkelig fint. Ble det ikke bra? Så fint det ble. Takk. Nå tror jeg han der fjøsnissen kommer til å bli skikkelig fornøyd, altså. Dere, skal vi gå og gi det til fjøsnissen? Ja! Ja, ja vi gjør det. Du, jeg tror vi henger ikke her. Der, ja. Her! Her kan vi henge den. Ja. Å, det ble fint. Dere, nå synes jeg vi har fortjent en is. Vi går og tar den, da. Ja, det gjør vi. Ja. Som er bonden her på Bukkegården. Og dette her, det er Rottenikken som hjelper til. Hei, hei! Nei! Nei, det er jo naboungene, jo! Dere, har dere lyst til å hjelpe deg på Bukkegården i dag? Ja! Ja, kom igjen, da! Vi trenger ved til vinteren. Kan dere hjelpe oss å stable opp denne veden her? Ja! Ja, kom igjen, da! Da begynner vi. Jobbe, jobbe! En og en, og så... Nå må vi jobbe, vi må stå på, det er mye som vi skal ha gjort. Unger, kan dere ta med dere tralla opp til snekkerverkstedet? Ja! Vi trenger jo ved til vinteren. Flott!
har dere finner? Hva er dette her for noe? Saft og bær er bra og gjør meg veldig glad. Saft og bær er bra og gjør meg veldig glad. Kanskje det er fjøsnissen? Ja. Har du sett ham? Nei, jeg har ikke sett den, men jeg tror han bor her. Hurra! Nei! Oi, var det meg? Men dere, nå må vi se og bli ferdig med denne veien. Og så kan vi hjelpe han fjøsnissen etterpå. Ja, da går vi i gang. Ferdig. Halla! Hei! Nå må vi se på lappen. Ja, den må vi kikke på nå. Skal vi se. Skal vi se her. Saft og bær er bra og gjør meg veldig glad. Hva tror du han der fjøsnissen mener dette her da? At han vil ha syltetøy. At han vil ha syltetøy? Hva er det vi får syltetøy av? Jordbær. Jordbær, ja. Har dere smakt på jordbær-syltetøy? Ja. Er det godt? Ja. Men er det noe andre slags syltetøy vi kan lage? Bringebær-syltetøy. Bringebær, ja. Blåbær. Ja, blåbær går an å lage det. Eplekake. Eplekake? Ja, er det syltetøy, ja? Det er godt, ja. Det er veldig godt. Epler kan vi lage, da. Ja. Eplesyltetøy, det er jo skikkelig godt. Det er skikkelig godt. Det er jo favoritten min også, det er godt, Anniken. Det er jeg glad i. Ja, men da er vi klare da. Ja. Førstemann til traktoren. 1, 2, 3! Oi, nei. Se ja. Nei, som vi pleier å gjøre da. Den som kommer først skal få lov til å kjøre. Sett dere bakpå! Ja, da må vi sette oss godt ned. Så kjør forsiktig da. Holder pass! Hvem er det som har lyst til å plukke epler? Jeg! Så flott! Da tar jeg også og plukker bringebær. Og så har jeg allerede jordbær stående. Da kan jeg lage jordbærsyltetøy. Ja, klarer du det, ja? Ja. Er du helt sikker på det? Ja. Ja, men greit da. Da går vi i gang da, dere. Dette ble jo bare gris. Se hvordan du ser ut, da. Nei, vet du hva? Jeg skal vise deg hvordan man lager syltetøy, altså. Da, dere. Da skal vi ta oss og lage bringebær-syltetøy. Da starter vi først med å bruke den her og knuse disse bringebæra. Da må du ta i skikkelig her. Sånn, og så må vi få røre disse bæra ordentlig godt sammen. Det ser godt ut. Da tror jeg vi trenger litt sukker oppi for å få litt sånn den søte, fine smaken. Ja, litt til. Ja, det kan jeg holde det. Takk skal du ha.
Skal dere smake? Ja. Ja. Holder det her, eller skal jeg ha litt mer sukker? Litt mer sukker. Litt mer sukker? Ja, og litt til da. Litt til. Sånn. Ja, hvordan er dommen? Deilig. Ja, det var den god. Ja, så bra. Og sånn, dere. Sånn lager man bringebær-syltetøy. Og nå? Nå skal vi lage eplesyltetøy. Ja! Nei, så mye epler dere har skrelt. Så bra! Skal vi ta eplene og putte dem oppi her? Hva er det der? Det her er en saftsild. Vi skal også lage saft av det som er oppi her. Nå skal vi helle opp her, så det blir ordentlig saft i bånd her, da. Men dette her, det må få lov å koke litt mer først. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Kom da, bli med! Ja! Vil dere være med på syltetøyfest? Ja! Ja, men da må det her stå og koke ferdig. Så da kan dere gå og leke litt imens, dere. Det er godt kjenne den lukten. For her på Brukkegården er det godt å være. Med dyrestell og landbruk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjøre, er det veldig godt å bare lese bort. Så fint at dere kom nå, for nå er jeg ferdig med bringebær-syltetøyet. Kjenner dere igjen hva som er oppi her, eller? Eplesyltetøy! Ja, det var det vi lagde i stad. Kan dere ta oss og dekke på, sånn at vi får gjort den der syltetøyfesten vår? Ja! Ja, gå og gjør det nå! Hvis vi tar den rundt, kanskje vi kan knyte den rundt, klarer dere det? Sånn! Ble ikke den fin, da? Ja, tror jeg fjøsnissen blir fornøyd. Hvem har lyst på saft? Ja! Ja! Er det noen som vil smake på hjemmelaget brød? Ja! Har dere lyst til å smake? Ja! Da skal du få en brødskive. Se her. Du har skalken. Da får du så sterke tenner. Skal vi ha litt eplesyltetøy? Nei. Nå håper jeg det smaker dere. For nå har vi vært veldig flinke til å lage dette her. Her, Ottenikken. Vær så god. Dette var kjempegodt. Ja, var det godt? Likte alle. Så deilig! Bringebær, altså, det er min favoritt. Ta beina ned. Ok, litt. Her på Brukkegården blir du glad. Her på Brukkegården er det bra. Her er vi sammen med de vi har kjær. Ikke noe sted i verden er vel bedre enn her. Har du vært på Brukkegården før? Da er det skikkelig morsomt. Bli med deg vel! For her på Brukkegården er det godt å være. Med dyrestell og landbruk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort.
jeg som er bonden her på bygården? Vi er klare! Det var litt tidligste laget da. Men det er jo hyggelig at dere er så gira. Vi setter i gang og mater dyr da. Rottenikken! Rottenikken! Du, vi går ut og mater dyra, vi bare setter opp kaffen, du! Ja, nå tror jeg dyra er sultne, så vi får mata dem litt, da. Kom igjen, da! Landbruk er det mye å lære, men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Det der borte? Skal vi gå bort og se? Ja, vi går bort og ser da. Blir du med? Ja, kom igjen. Oi! Bommen! Ja. Se her! Grisene vil helst være i grisebingen med nytt gjerde. Betyr det at vi skal fikse gjerde? Ja, det ser ut som det trengs da. Men først, så må vi få mat av grisene. Se hvor sultne de er, da! Jobbe, jobbe! Nå må vi jobbe, vi må stå på det. Det er mye som vi skal ha gjort. Den? Kaffen er klar! Ah, nå har jeg gledet meg til litt kaffe, altså. Nei, men hei, dere! Hei! Hei! Passet egentlig ganske bra da, med en liten kaffepause nå. Nå får vi kikket litt nærmere på den lappen som fjøsnissen leverte til oss. Har fjøsnissen vært her allerede? Ja. Det er du som er en syvsover, Rottenikken. Jeg liker å sove litt lenge. Ja, det vet vi alt om. Lille luring. Nå skal vi se litt på den, eller? Ja. Han skrev jo det. Grisene vil helst være i grisebingen med nytt gjerde. Oi! Hva er han mener med det? Kanskje vi skal lage nytt gjerde i dag? Tror du det? Ja, det tror jeg. Ja, kanskje han mener det? Ja! Men hva er det vi trenger for å få snekket et nytt gjerde? Planker og sag. Sag, ja. Og skruer. Skruer, ja! Kan vi skru dem fast? Og spiker! Ja, spiker vi fast plankene. Hva skal vi med en saga? Sager hvis de er for store. Ah, vet du, det tror jeg fjøsnissen vil at vi skal gjøre i dag, altså. Ja, men da tror jeg grisene blir glad også. Ja, blir det. Ja. Men da er vi klare da, dere. Ja. Er vi klare? Mm-hmm. Ja. Er dere klare? Ja! Førstemann til traktoren. 1, 2, 3! Hva skjer her da? Dere kjører traktor, da! Ja! Du skal hente ut noe.
Ja, jeg er oppå. Dere, nå skal vi reparere gjerdet. Kan dere hjelpe meg å holde plankene så jeg får skrudd dem fast? Herlig! Jeg tror vi trenger en ny port. Ja, det har du helt rett i. Du, det kan jo jeg fikse. Ja, klarer du det? Ja, jeg klarer det. Hva? Jeg kan fikse port, og det er litt fort. Ja. Men kan du ikke lage det helt likt som det geite jeg porten her da? Jo. Jo, det kan jeg gjøre. Ja, bra. Unger, da går vi og snekrer gjerdet. Hvis dere holder opp, så skal jeg skru fast. Herlig. Ja, litt høyere opp der borte. Sånn, og så må den andre opp. Sterke dere er, altså. Er det her bra, eller? Ja. Er dere fornøyde med egen innsats? Ja. Jeg synes det her ble bra, jeg. Ja. Skal du da må ta en kaffetårråten, ikke? Øyeblikkelig ferdig. Kommer snart. Ja, greit. Sånn. Det var det. Ja. Gode, de er modne nå, altså. Nydelig pleier. Mm. Er det noen som vil være med å hoppe bort? Ja! Skal prøve det? Kom igjen, da. Ok. Sånn, det er nydelig. Kommet seg ut! Se der borte! Du må fange dem! Ja, så... Kom her, griser! Inn her! Med! Henge med! Hvor er de da? Jeg ser ingen av dem. Hvor er de da? I grisebingen! Her, skal vi gå ned og se? Hva? Men da er det!
er det jo inne igjen, da. Og døra er jo igjen. Som en svane eller mer som en skjære. Og uansett